Om du fortet da. Han er ute i drøvekonteineren. Han vet det, men han... Next! Wow! What the fuck? Hva driver du med next? Oi, ja! Jeg hit han. Jeg tror ikke det var høyde. Åh, fy faen! Åh, jeg suger ikke også granat. Jeg tror vi burde rotere en gang. Ikke gjør skjønn lyden der igjen, for faen, du skal hjelpe meg. Sorry. Nei, kjør. What the fuck? Han sugde! Ich bin ein Jude. Oi da! Oi. Jeg må overfalle litt, snart jeg om, jeg er sånn som nytt crosser, så jeg kan ikke også se å... Jeg kan ikke elske alt den. Åh! Han er nydelig! Nei! Et skudd igjen. Make this shot count. Skudd noe iPhone. Åh nei! Åh, han er her, han da. Vel! Ikke langt ta deg, han da. Åh, jeg er sånn! Nei! Oi. Vent, sprang. Det er en AWP på... Sprang ikke den granaten der? Nei!